Hans Andreas Limi fra Fremskrittspartiet, og om teknikken står oss bi, fra Sverige, Kjersti Stenseng, partisekretær. Velkommen alle sammen, og lykke til med å svare. Takk for det. Det er ikke klart hvilken blokk som blir størst, den borgerlige alliansen eller den rødgrønne blokken. De siste stemmene telles onsdag. Men Moderaternas leder og statsministerkandidat Ulf Kristersson har lovet sine velgere en ny borgerlig regjering uansett hvem som blir størst. Men han har også lovet å ikke samarbeide med Sverigedemokraterna for å kunne styre. Og da, Limi, du er parlamentarisk leder i Fremskrittspartiet. I natt sa du til NTB, alliansen må nå starte samtaler med Sverigedemokraterna. Hvorfor må de det? Ja, altså det ser jeg som helt naturlig hvis man skal klare å etablere et styringsdyktig regjeringsalternativ. Så vet vi jo at det er også store forskjeller internt i denne borgerlige alliansen. Allerede nå så er den kanskje synes å være litt løsere sammensatt enn den var i fremstå som i valgkampen. Jeg tror nok Moderaterna og for så vidt også Kristeligdemokraterne kunne tenke seg å samtale med Sverigedemokraterne når det behovet oppstår, mens da Senteren og Liberale Partiet har tatt veldig sterkt avstand fra Sverigedemokraterne. Men hvorfor mener du det er riktig? Jeg mener det er riktig fordi vi snakker om et parti som har altså nesten 18% av velgerne bak seg. Og det er veldig farlig i politikken å overse velgerne. Og det betyr at de som har stemt på Sverigedemokraterne og som ønsker den politikken som de står for, de må også få respekt av de etablerte politiske partiene, og de må på en måte bli hørt. Og det er jo ikke noe alternativ per i dag uten at man også tar med Sverigedemokraterne. Sverigedemokraterne har nazistisk bakgrunn, ikke fra 40-tallet, men fra 80- og 90-tallet. Og i denne valgkampen ble det avslørt at flere sverigedemokrater fremdeles hadde bånd til nazismen. Partileder Jimmy Åkesson sa i valgkampen om innvandrere, hvorfor er det så vanskelig for disse menneskene å få seg jobb? Jo, det er fordi de ikke er svensker, for de passer ikke inn i Sverige. Du mener dette ikke er nok til å nekte dem innflytelse? Jeg mener at det som er hovedproblemet med Sverigedemokraterne er nettopp den fortiden de har. Og den er veldig grumsete. Så vet vi også at de forsøker å rydde opp. Men fortsatt så hefter det ved Sverigedemokraterne. Det er selvfølgelig en utfordring. Men de forsøker altså å rydde opp og normalisere partiet. Men det er ikke nok til å nekte dem innflytelse nå? Altså, det er litt sånn at man må på en måte også respektere at det er faktisk veldig mange velgere i Sverige som er alvorlig bekymret over den utviklingen man ser i Sverige. Og den bekymringen har altså de etablerte partiene valgt å overse frem til siste valgkamp hvor innvandring og integrering ble et tema. Men før det så har man ikke vært villig til å debattere de store utfordringene. Og det er jo grunnen til at Sverigedemokraterne da har fått så stor oppslutning. Men det du sier da er at det har ikke noe å si hva de mener eller står for. Hvis de nok folk støtter dem, så har de krav på gjennomslag. Nei, det er ikke det jeg sier. Jo, du skiller jo de to. Du sier at de har en grumsete fortid og har et problem, men det er så mange som støtter dem, så nå må vi høre på dem. Ja, men det jeg sier er at de har en grumsete fortid. Og de har en tvilsom opprinnelse. Men så ser vi jo åpenbart at de også forsøker å rydde opp i eget parti, og de ønsker å kvitte seg med de som står for ekstreme synspunkter. Når det blir avslørt, ikke på eget initiativ, kanskje? Ja, men altså, du kan si at de har i hvert fall gjennomført mange prosesser for å rydde. Jeg sier ikke at jeg støtter Sverigedemokraterne, men jeg bare registrerer at det er mange velgere i Sverige som er alvorlig bekymret for den utviklingen de ser i Sverige. De opplever en veldig frykt, og da har du ett parti som målbærer denne frykten, og jeg mener at de andre store partiene er tjent med å ta det på alvor. Det må jo ligge det du sier da, at FRP kunne ha samarbeidet med Åkesson. Nei, vi har ikke noe samarbeid med Åkesson. Men i en tilsvarende situasjon så hadde ikke det politiske de står for stått i veien for at du kunne samarbeide med Åkesson. Det har heller ikke vært noe tema, men det er mange måter å samarbeide på, og det er jo ikke nødvendig å ta Sverigedemokraterne inn i regjering, men ha mer et fra sak til sak samarbeid, slik at man avklarer et parlamentarisk grunnlag for å danne en styringsdyktig regjering. Henrik Asheim fra Høyre, er du enig med Limi? Både og. Altså, jeg tror det er viktig å si at Sverigedemokraterne er et parti som helt riktig har en grumsete fortid, men de er også
et parti vi ikke har i Norge, rett og slett. Altså, de er for å melde Sverige ut av EU. De vil ikke inn i NATO, men orientere seg mot Russland. Altså, de er litt sånn frontnasjonalorientert på den måten også. Men jeg mener at det er et poeng, og det er at det høres ut når man diskuterer dette som at noen har kastet terninger, men det har de ikke gjort. Det er veldig mange velgere som har gått inn for å si hva de mener, og Sverigedemokraterna har gått fra 5 til 13 til nå nesten 18%. Og det de har gjort det på er migrasjon og innvandring. Det er det som er grunnen til at mange stemmer på dem, på tross av mange av disse andre standpunktene som jeg sa i sted. Jeg tror ikke veldig mange svensker vil orientere seg mot Russland, men de overser det for å stemme i protest på et parti som adresserer et problem som de har sett lenge, og som de opplever at de andre partiene ikke har gjort. Og jeg mener ikke at et parti, selv om de får 17-18%, har rett på innflytelse eller rett til å sitte i regjering. For da måtte de to største partiene alltid regjert sammen. Men jeg mener at det er et problem hvis man nå bare, og det er det svenskene har gjort nå i 8 år, de har latet som det partiet ikke finnes. Altså de har ikke gitt en posisjon i riksdagen. Da de kom inn første gang ble de ikke invitert i den svenske kirkens gudstjeneste for riksdagen. Altså det var den måten å behandle et parti på, og det du egentlig gjør er å behandle velgerne deres på den måten, si at dere er på en måte annenrangs, dere får ikke innflytelse på noen måte. Så jeg tror at sånn som nå ser man to blokker på 40%, du har et parti imellom på nesten 20, og da må man på en eller annen måte i det minste adressere det faktum at det er et parti som nå har stor oppslutning og som sitter i riksdagen. Og i enden av denne analysen, hva slags råd gir du til ditt søsterparti, Moderaterne, da? Nei, det er jeg glad for at de ikke har ringt meg og spurt om, for å si det rett ut. Nei, men si hva du mener, da. Mener du at Sverigedemokraterna er så spiselige at Ulf Kristersson kan gjøre opp en deal med de for å bli statsminister? Gi dem politisk gjennomslag. Jeg mener at det du ser nå, den borgerlige firepartialliansen sier, vi skal felle Stefan Löfven uansett. Vårt mål er å danne den regjeringen vi ønsker. Men du kan ikke si det, og så si at jeg ikke engang skal snakke med det siste opposisjonspartiet. Altså på en eller annen måte så må jo de da kunne mobilisere et flertall for en sånn regjering. Men da har du et råd da. Du mener de bør sette seg ned med Jimmy Åkesson og se hva de kan bli enige om. Altså det dette valget har vist er at det er et massivt flertall for å bytte ut sosialdemokratiet i Sverige. Og da mener jeg at de faktisk også må ta en prat med Sverigedemokraterna. Men faktum er at for de borgerlige partiene så er dette veldig vanskelig, fordi Sverigedemokraterna er et uspiselig parti, og det mener jeg faktisk også at de er selv. Men man må... Men du kan ikke si begge deler. Enten så er de uspiselige, eller så kan du sette deg ned, og da må jo enden av den vise seg være at du gir dem gjennomslag for å få lov til å styre. Ja, og alternativet er at den borgerlige blokken og den rødgrønne blokken styrer sammen. Og det har også alle blokker avvist. Ja, men hvis du blir tvunget til å velge, da. Kom en råd, da, sier jeg. Vet du hva? Det skal jeg heldigvis forsøke å gjøre. På den ene siden, på den andre siden. Ja, vet du hva? Det er så krevende situasjonen de er i nå, og grunnen til at de er i den situasjonen er at de har fullstendig ignorert et parti over så mange år, som nå har vokst seg så stort, at man må ta hensyn til dem på en eller annen måte. Ok. Marit Arnstad, parlamentarisk leder i Senterpartiet. Bør alliansen der svenske Senterpartiet er med åpne for samtaler med Sverigedemokraterna? Altså, programlederen stiller oss her overfor egentlig nok så umulige spørsmål, altså han har krevet nesten sånn personlig svar fra oss på en situasjon som er kjempevanskelig. Ja, men det starter jo i natt når FRP faktisk oppfordrer alliansen til å ta kontakt med Sverigedemokraterna, og så hører du Asheim si jo det samme, de må snakke sammen. Altså, i en norsk sammenheng så tror jeg mange av partiene vil si at det er vanskelig å overse 18% av dem som har stemt. Men det er i en norsk sammenheng. Altså, jeg tror i Sverige så er bildet mer komplisert enn som så. Og jeg tror at det blir veldig vanskelig for særlig Senterpartiet og Liberaler å på en måte forholde seg til Sverigedemokraterne. Fordi, altså hvis du ser på Senterpartiet i Sverige, så har jo de drivet en valgkamp med en veldig sånn skarp front både mot Sverigedemokraterne og Sosialdemokraterne. Og det betyr at valgmulighetene deres i dag er veldig få, egentlig. De blir nok fridd litt til fra Sosialdemokratiet, men det er vanskelig å tenke seg at Annie Lööf og Senterpartiet går over blokkgrensa. Men det er også veldig vanskelig å tenke seg at de skal forholde seg til de kravene som Jimmy Åkesson fremsatt i natt, der han sa at Sverigedemokraterne kommer til å kreve store konsesjoner knyttet til innvandringspolitikken. Ja, hva vil det, ikke sant? Vi snakker om historikken, opprinnelsen og enkeltpersoner som fremdeles har da nazistiske sympatier som kastes ut av partiet. Hva hvis Sverigedemokraternes politiske program er uspiselig for alliansen og for senteren? Ja, altså, så Jimmy Åkesson var jo ute i natt og sa det. Han var jo ganske full av sjøltillit, som sagt. Han har gjort et godt valg. Så han sa jo det. Her kommer vi til å stille veldig sterke krav på innvandringsområdet. Det tror jeg blir vanskelig for flere av alliansepartnerne å på en måte forholde seg til. Og jeg tror også at alliansepartiene kommer til å si, og det har de for så vidt rett i, at hvis du ser
kristendemokraterne og senterens framgang sammen, så går de nesten like mye fram som det Sverigedemokraterne gjør. Og da å på en måte skulle liksom bøye seg for kravet fra Åkesson, tror jeg blir veldig vanskelig. Hva gjør Annie Lööf og senteren hvis Åkesson likevel ønsker å gjøre det? Ja, altså jeg mener at et alternativ faktisk også er at du får en mindretalsregjering som er smalere enn det alliansen er i dag. Altså at du for eksempel får en mindretalsregjering av Moderaterna og KD. Det kan også være en mulighet. Det vil jo da bety en nok så ustabil regjeringssituasjon i Sverige. Men da kan senteren holde seg for nesa og støtte de litt fra sak til sak på budsjett til budsjett. Da vil en sånn mindretalsregjering på en måte kunne ha vekselvis støtte i det svenske riksdagen, så det er også en mulighet, men det er jo uvant for svenskene hvis de skal gå inn i den type koalisjoner. Men da gir jo senteren Sverigedemokraterne makt, bare ikke så direkte. Da er de jo med på å bryte sitt eget valgløfte da, hvis de jo, altså, gjør sånn. Alle som blir i opposisjon og i overfor en mindretalsregjering gir på en måte mer makt også til andre opposisjonspartier, fordi at det vil være en sånn, en mindretalsregjering vil være nødt til å orientere seg og manøvrere i et helt annet type landskap, så det er jo gitt at det kommer til å skje. Men spørsmålet er om det blir en verre konsesjon enn å gå inn i en regjering der Sverigedemokraterne kommer til å stille sterke krav for å være med for å støtte en regjering. Vi skal se om vi har med oss Sverige nå. Kjersti Stenseng, partisekretær i Arbeiderpartiet. God morgen. God morgen. Hva tenker du om oppfordringen om å sette seg ned med Sverigedemokraterne, som du hører fra FRP? Jeg tenker jo at dette her blir jo testen på om alliansen går fra valgløftene sine dagen etter valget. Det har vi jo erfart i flere andre land at borgerlige partier går til ytterste høyre for å få makt. Og jeg tenker jo at det blir den store testen nå om du er villig til å danne en blokkoverskridende regjering for å få et styringsdyktig alternativ. Det er jo, alliansen går jo kraftig ut og krever Stefan Löfven sin avgang. De snakker om den store taperen, men det er altså det partiet som nesten fikk en oppslutning på 30%, og som nå leder den største blokka hvis valgresultatet blir stående. Så jeg vil nok oppfordre, testen nå blir jo egentlig hva senteren og liberalerne gjør. Senteren har mobilisert kraftig dette valget her, gjort et veldig godt valg på å stå opp mot Sverigedemokraterne. Og det kviler et veldig stort ansvar på dem nå for å bli med å danne en styringsdyktig regjering. Men hva kan konsekvensen bli av å ignorere nesten hver femte svenske velger og fremdeles fryse ut Sverigedemokraterne? Nei, men jeg mener jo ikke at du skal ignorere dem og respektere det valgresultatet de fikk på nesten 18%. Det handler jo om å gjøre det du kan for å unngå at de kommer i regjering. De er det tredje største partiet, og det er ingen selvfølgelig at de da skal få regjeringsmakt. Så det å si at nei, vi tenker et klart standpunkt, vi vil ikke samarbeide med høyre ekstreme, det er å ha respekt for at de har fått det valgresultatet de fikk, men de er, altså, det er over 80% av det svenske folk som ikke har stemt på Sverigedemokraterna. Du, Stenseng, i natt sa statsminister Stefan Löfven at det måtte bli en slutt på blokkpolitikken. Hva legger han i det, sånn som du ser det? Nei, jeg tror nok det er jo en klar oppfordring til både senteren og til de liberalerne om å prøve å samle seg for å finne et styringsdyktig alternativ i, for du ser jo både, nå ser du jo både ytre høyre og venstre vekst i dette valget her, og det er jo en samme tendensen som vi ser i mange andre land. Så det er det Stefan Löfven, tror jeg, den klare oppfordringen hans er jo å, at senteren og liberalerne nå bør bryte ut alliansen og finne et samarbeid med sosialdemokraterne. Det du kalte ytre venstre, det er vel en del av maktgrunnlagene i dag, da, men er ikke dette bare et desperat forsøk på å skaffe seg støtte fra sentrum for å ikke miste makten og ikke de edle motivene du drar opp her? Ja, så Stefan Löfven er jo opptatt av å klare å danne en regjering lik linje med Kristersson og de andre, men altså, det som er situasjonen nå er jo at den rød-grønne blokka er størst, og de samtlige partier i alliansen har sagt at de ikke skal regjere med Sverigedemokraterne. Og det må jo, da må de jo også ta konsekvensen til det. Så den eneste veien til makt for Moderaterne nå, det er jo et løftebrudd. Det er å gå i samarbeid med Sverigedemokraterne. Arnstad, slutt på blokkpolitikken. Oppfordret Löfven til. Hvordan leser du det? Jeg mener at hvis Löfven virkelig mente det, så burde han nok ha på et tidligere tidspunkt har begynt å bygge opp en viss tillit mellom de ulike partiene. Det har han jo ikke gjort. Så derfor så virker det litt rart når Stefan Löfven nå kommer etterpå på en måte å si at senteren må ta ansvar for
og blokkoverskridende. Jeg har ikke så veldig stor tro på det, og det er jo ikke sant heller den fortellingen om at det bare er ytterkantene som velger, fordi at det er jo sånn at det er Sosialdemokratiet og Moderaterne som går tilbake, men sentrumspartiene øker jo ganske betydelig, nesten like mye som Sverigedemokraterne. Så hvis Löfven virkelig ønsker det, så tror jeg han må innta, altså, da må han innta en litt annen holdning, og jeg tror ikke han har brukt tida godt nok til å bygge opp tillit mellom de partiene. Kort til slutt, Limi og Asheim også, var det en desperat Löfven som ba om å knuse blokkene i natt? Ja, på mange måter så er det vel det, fordi han må jo innse at slaget er tapt. Og da prøver man å etablere alternative konstellasjoner fortsatt for å isolere Sverigedemokraterne, og som selvfølgelig har sammenheng med deres opprinnelse og alt det som vi har snakket om. Men samtidig så er det jo en gang slik at for å få en styringsdyktig regjering, så må man ha et størst mulig flertall i Riksdagen. Og jeg tror man ikke kommer utenom å snakke med Sverigedemokraterne. De sier at de vil kreve innflytelse, og det vil jo være unaturlig om ikke de gjorde det i utgangspunktet, men jeg tror nok noen må inn i noen samtaler for å se om det er mulig å komme frem til en type plattform som gjør at man får på plass en ny regjering. Ja, Stefan Löfven gjorde et katastrofevalg. Det er det dårligste valget de har gjort på over 100 år. Det gjorde også det andre regjeringspartiene, Miljøpartiet, de kom så vidt over sperregrensen. Så summen av dette er jo en veldig klar tilbakemelding på at hans regjering er svært upopulær, og så er spørsmålet om man klarer å mobilisere en opposisjon som kan bytte han ut, eller om man kan styre videre på det svakeste resultatet på over 100 år. Dere skuffet våre velgere, vi klarte ikke svare på frågan. Jeg skal ikke spørre deg om det, politisk kommentator i NRK, Magnus Takvam. Men denne diskusjonen vi startet med her, om å fryse ut et parti, gi oss din lille analyse av oppfordringen nå om å sette seg ned med Sverigedemokraterne. Ja, altså, i hvert fall verbalt sa alle alliansepartienes ledere i går kveld nei til den invitasjonen Jimmy Åkesson kom med. Og det er jo i første omgang en erkjennelse, årsaken er en erkjennelse fra moderatlederen Ulf Kristersson, som er statsministerkandidaten, at han da, hvis han åpner den døra, vil presse Senterpartiet og Liberalene over til den andre siden. Slik at inntil videre må de holde på fronten mot Sverigedemokraterne. Så kan man diskutere om den isolasjonslinjen i lengden vil holde seg. Det tyder mye på at den ikke kan, men det er nettopp det å være den som bryter den grensen først, som er vanskelig, og som sagt vil kunne sprenge alliansen, og dermed også for så vidt maktgrunnlaget til Ulf Kristersson. Selv om en del håper på og tenker på en type mindre borgerlig regjering av Moderaterne og Kristendemokraterne, for eksempel. Men det er noen av vurderingene når det gjelder forhold til Sverigedemokraterne. Hva tror du må skje for at Sverigedemokraterne skal bli akseptert som et vanlig politisk parti man kan samarbeide med? Altså, hvis man tenker over i den norske konteksten, selv om det er veldig store forskjeller historisk og når det gjelder profil på de to, la oss kalle de høyrepopulistiske partiene i våre to land, så har det gått lang tid i Norge før partiet Høyre etter 2005-nederlaget åpnet for regjeringssamarbeid med FRP. Slik at det må gå lengre tid, det er en faktor, og så må selvfølgelig Sverigedemokraterne eventuelt også da vise i praksis at de er forutsigbare, og at de i praksis modererer politikken sin. Og jeg tror det er fremdeles en stund, en god tid fram til det. Og de neste ukene vil gi oss svaret på hvem som styrer Sverige fram til det. Takk, politisk kommentator i NRK, Magnus Takvam. Det blir masse om det svenske valget på NRK utover dagen. Jeg lover dere, dette var et forsøk i Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.